Pall Thomas presenteres av Expert. Bra saker, bra priser. Sminke, hår og mote, det noe han virkelig kan. For han har nemlig vært i Hollywood og blitt så dyktig som det går an. Og det selvfølgelig megabra, men det som nesten ingen vet, at i tillegg til å være stylist, så har han en hel identitet. Pall Thomas. Pall Thomas. Pall Thomas. Det der ikke girspaken, Kristoffer. Pall Thomas! Han Thomas versus Mr. Choice. Og til slutt, prikken over i-en. Kristoffer, kan du være så snill? Kristoffer Mørk Husby, nå er det like før jeg gjemmer det dataspillet ditt igjen, og da... Nei, nå! Holy Brazilian, hva dette? Kristoffer, ser du det jeg ser? Lurer på hvem som dum nok til å satse på spa og styling hotell? Hallo gutta! Det som skjer nå gutta, at vi får besøk av Godkveld Norge. De skal lage personlig følelsesladet intervju med meg, eller gratis reklame som det også heter. Når TV her, så må vi ordne opp et par ting, gutta. Punkt 1, dere må nå bruke noe som heter hjelmer. Punkt 2, dere som sveiser må på med disse her. Punkt 3, alle som ikke har oppholdstillatelse må gjemme seg nå. Flott, da vi klare for TV. Vi står her nå med mannen som har mange jern i ilden. Han er både gründer, hotellkonge, mange milliardær og miljøvernforkjemper. Ja, du ser ut så trener jeg mye, og er ganske sterk. Og på stylinghotellet så vil kundene få et total makeover, og det helt nytt i Norge. Ja, ja, han har jo ikke ekspertise til å bli en reell konkurrent. Dessuten har jeg ansatt den greske stylisten Nikis, som faktisk Jan Thomas' argeste konkurrent. Oh my god, den greske stylistkongen Nikis. Jan Thomas. Det på tide å ta ut fingeren og få ræva i gir. Ja vel. Kjendiskundene får han i hvert fall ikke. Mira Craig og Maria Hauko Storing på Stordalen Opening Toga Party. Kristoffer, det har vært en litt tøff periode for Jan Thomas Studio det siste. Men heldigvis så har jeg litt grann til overs i... Men jeg har i hvert fall litt ekstra på... Minus 56.300 og... Enda godt jeg ikke har så mange regning. Været er i hvert... Nå mangler du nesten bare... Ja, ja, nå kan i hvert fall alt bare gå oppover. Kristoffer, dette kan ikke fortsette. Se på oss, skulle tro vi bodde på østkanten. Vi er nødt til å gjøre noe drastisk, men det ikke en jobb for Jan Thomas. This is a job for... Val Thomas! Val Thomas! Val Thomas! Det som jeg alltid har sagt. Kan man ikke konkurrere, så må man sabotere. Datamaskin! Datamaskin, aktiver snikeplan for Stordalen Spa og Styling Hotel. Her profesjonell snikeplan. Vi skal snike oss gjennom pipa. Jo, men det akkurat sånn som julenissen, han som du tror på. Og nå aktiver sabotasjeplan. For å stoppe Stordalen putter dere Carlsons lim i sjampoflaskene og legger tegnestifter på stolene. Denne maskinen er jo bare helt genial. Kristoffer? Ho ho, let's go. Der er sjampoflaskene. Gi meg Carlsons lime. Der var det, ja. Hva i all verden er det? Ja, hva i all verden er det? Er hvor dynamiske duo blir tatt på fersken? Har den geniale datamaskinen snikeplan mot alle odds slått feil? Og kanskje viktigst av alt, vil Jan Thomas klare å stoppe Stordalens stormannskapskap og vinne tilbake kundene sine? Eller vil han simpelthen ende opp fattigere enn Idar Vollvik? Følg med i neste episode av... I neste episode... Er du glad i kokos, eller?
Start dagen med en sunn smoothie. Nå får du denne Kenwood smoothie-makeren I lekker stålfinish med praktisk tappekran og 1,5 liters beholder til 599. Expert. Bra saker, bra priser.